Alexander Rybak. Og du fortalte I stad at du setter mest pris på musikken eller melodien I låtene? Ja, særlig at hvis den samstemmer med tekst og akkorder og sånn, men jeg jo musiker først og fremst, jeg ikke tekstforfatter eller lyriker, så jeg setter virkelig pris på en godt gjennomtenkt melodi oppå noen gjennomtenkte akkorder, men det skal ikke være matematisk. Du må ikke misforstå meg. Det skal ikke være matematisk, men man skal skjønne at det intellekt bak sangen også. Man tenker litt annerledes når man låtskriver, ja da, men jeg elsker jo når norske artister både treffer folkesjela, at det enkelt, men når musikere hører på det, at de også blir fornøyde og glade. Da det innertier, altså. Plass nummer 4? Plass nummer 4 Treffer den folkesjela? Ja, den treffer I hvert fall folkesjela, og den treffer Baratue-studenten I meg, fordi det vakreste musikken jeg vet om det Odd Nordstoga, som jo man kan si en meget dyktig lyriker, og en fantastisk musiker, og ikke minst en veldig god businessmann. Han vet alltid hvem som man bør samarbeide med på et plateprosjekt. Og november vel jeg bøyer meg I støvet for denne produksjonen her, og man kan kjenne teksten på kroppen uten noen gang å høre etter hva han synger om, så skjønner man hva man synger om bare ved å høre på melodien. Jeg gir meg hen. Det det høyeste fjellet I Norge blandet med de flate dalene I Jessheim, og det liksom hele Norge I en sang. Topp 5 nummer 4. Det troll på loftet, drøyene på dass, kjelleren der bråkar. Briskeby her I kveldshowet på P4 Self and Ice, hvor Alexander Rybak setter opp sin norsktoppliste I kveld. Fortell, hva slags forhold har du til norsk musikk egentlig? Jeg har veldig respekt for enkeltheten. Folk skal bli overrasket over hvor vanskelig det å lage enkle sanger. Det veldig masse gladmusikk I Norge, men jeg liker også det der bittersøte, eller det litt vemodige, når det vakre krasjer med det triste, sånn som Kjetil Bjørnstads Sommernatt ved fjorden. Den kan ikke komme inn på lista, for det ikke sånn type musikk, men det jo den vakreste musikken som skrevet I Norge. Men det ikke med på lista di? Nei, men det sånn, altså, sånn Grieg, og vi har en viktig tradisjon å videreføre, og jeg liker når artister ikke fjaser bort den tradisjonen, sånn som Odd Nordstoga som var på nummer 4 hos meg, ikke sant? Som viderefører det vakre, det faglige da, I musikken. Det setter jeg stor pris på. Vi skal videre på tredjeplassen din også. Det en vakker låt da? Den veldig vakker I sin styggdom. Den bare, altså, det så mye gærent der at man skjønner at det også har blitt supergjennomtenkt. Det masse eksperimentering med lyder og forskjellige instrumenter, og jeg kan si hvilken da. Det Ut av deg selv opplevelse med Ravi, som sikkert for de fleste folk vil oppfatte som at han bare har hatt det gøy I studio og sånn, men jeg vet at her har alle forberedt seg virkelig godt før de har gått I studio. Det lukter matteligninger her lang vei. Jeg synes det så komplisert musikk, og så må han blitt bare dyttet inn til en skikkelig folkekjær liten ball, og blitt satt på radio. Så det en sang som jeg alltid blir glad av. Både musikeren I meg og folket I meg. Hvis man kan si det. Topp 5 nummer 3. Dropp planer, avtaler, sitt ned og la alt skje. Som en gammel indianer, kropp og hue slutter fred. Innta stillinga I sofaen, ta siggen som en fredspipe og trekk inn, blås ringer ut. Dans opp på bordet, legg deg ned, få se deg dans ut av deg selv, opplevelse på gulvet. Ut av deg selv, opplevelse, folk og røvere, og Ravi da på en plass nummer 3 på topp 5 på norsklista til Alexander Rybak. Fortell om musikksmaken din, hva slags musikk hører du på? Alt det der jeg sier nå, jeg oppsummerer ikke det. Jeg hører på klassisk rap, jeg liker Blink-182, og så Andrea Bocelli bra, Sting, Michael Jackson. Jeg synes Beatles hakket bedre enn Rolling Stones,
Fordi Rolling Stones, man ser at fansen deres de som hadde sin ungdom med de, mens Beatles får dagens ungdom til å bli fans også. Og så liksom mine 2 yndlingssanger i hele verden, det The Real Slim Shady med Eminem og Requiem av Mozart. Så det veldig sånn blandet. Sier du det? Det var stort spenn. Yes. Vi skal videre på lista di til andreplassen. Den litt sånn Grand Prix. Ja, du liker jo Grand Prix-sirkuset og musikkmaskina. Ja. Og jeg liker når folk tør å eksperimentere med sin sjanger, og ikke være for satt, men heller ikke skreddersy noe til Grand Prix. At de virkelig fremmer den musikken de liker, og den sjangeren de holder på med. Så jeg synes at det var et 7-milssteg for Grand Prix og for norsk metalmusikk når da Keep of Kalessin meldte seg på med den desidert beste metal-låta jeg noen gang har hørt. Og jeg har hørt på mye også før metal ble stuereint i Grand Prix. Men det så bra at folk tør å lage et catchy refreng, selv om det en sjanger hvor man aller helst skal bare lage kaos. Men noen mener at de har solgt seg inn litt og solgt seg ut, men jeg mener at de har evolusjonert og revolusjonert hele sjangeren ved å si at jaggu, her kan man også lage catchy refrenger uten at det blir snilt. Så Dragon Tower med Keep of Kalessin min andreplass. Kalessin og The Dragon Tower her på P4, som fikk en andreplass på norsktopplista til Alexander Rybak, og vi snakket om det under låta her. Fikk de en andreplass i Grand Prix også, var det så? Ja, de kom på, jeg gjorde ikke det, de kom på andre eller tredje, altså i mitt hode så kom de på delt førsteplass med Didrik. Han min kompis, og det var veldig gledens dag da han vant. Men det var så mange, det var ekstra stort at Didrik vant når han hadde så mange konkurrenter, og A1 med Don't Lose You Again, som på 5. plass, de kom på andreplass faktisk. Jeg tror Keep of Kalessin kom på 3. plass i den samme konkurransen. Så det var så mye sterkt der, og Wenche Knudsen var der, og Maria Haukås og Bjørn Johan Muri, men Didrik vant hele smøret. Velfortjent. Vi skal snart avsløre førsteplassen på lista di, men jeg tenker først nyheter. Nei. Først reklame. Neida. Først har jeg veldig lyst til å høre historien om denne her singelen som du ga ut nå. Ja. Hva skjedde egentlig med den dama? Jeg synes at jeg igjen klarte å gjøre et dypdykk i en helt ny sjanger for meg, og vist at det går an å spille fiolin også i tysk trance. Ja. Når det gjelder en dame, så har hun i hvert fall sluttet å ringe foreldrene mine, og sluttet å stå utenfor døra til vennene mine og sånn. Så det hadde noe godt for seg? Ja, hun ringer meg dobbelt så mye nå, men det har jeg bedt om. Men jeg veldig glad for, nå har hun blitt flau, og nå ringer hun ikke, nå ødelegger ikke hun livet til mine nærmeste lenger. Det må jo være noe å blåse i trompeten for, pluss at jeg fikk en ny single og reiser rundt i Europa med, det gøy. Vi skal rett og slett avsløre førsteplassen din på norsktopplista. Gjerne det. Hva har du der? Det Valsen av Klovner i Kamp, som et band som ikke tar seg selv for høytidelig, men at de tar en plateinnspilling på fullt alvor, og ikke fjaser selv om det rapp. Ikke sant? At selv om de noen tullegutter, så skjønner de at musikken må være 100% gjennomført. Og jeg elsker jo når folk tar musikk på alvor. Og igjen, de har virkelig klart det kunststykket som også de andre på lista har klart, og det å være folkelige utad, men at musikeren i meg også blir kjempeglad, og fagmannen blir veldig glad når jeg hører hva de har gjort, og hvordan de har samplet låta, og hvordan de har rett og slett fått sånn vakker symbiose mellom melodi, tekst og
humor, ikke minst, og akkorder. Så det og så har de jaggu meg vist at det går an å lage rap i valsetakt. Så der fikk du den. Topp 5 nummer 1. Jeg vet du sikkert hører dette her hver dag og hver kveld, men jeg klarer ikke riktig helt å la være likevel. Du den fitteste på et hotellrom og lagt deg på senga og gitt deg litt. Musikeren, fagmannen og personen Alexander Rybak ble kjempeglad for å få Klovner i kamp og valsen på sin førsteplass på Norsktopp-lista i kveld. Ja. Tusen takk for at du kom. Ja, det var en veldig bra liste, synes jeg. Så får du ha riktig god jul. Ja, kjøp CD-en min og vær glad. Ja. Hele gjengen. Ta vare på hverandre. Hei hå.